Allerede neste mann, det Jakob Volny. En sterk 14. plass i går. Ja, se på det her på Volny. Han har funnet ut noe av bakken. Altså, dette er jo ned mot 240 meter. Litt ustødig der i landingen, Volny. Men lengden er jo strålende. Og foran er polakken 237 meter. Ja, et nydelig hopp. Fin rytme og dynamikk i satsbevegelsen som gjør at han bare får flytte seg ut i en CV-posisjon uten å tape for mye hastighet. Står på veldig fint nedover. Har ikke sånn voldsom høyde, men har så mye fart og energi at han stikker ut av bakken nedover i bånd. Sliter litt med landinga, men på sånne lengder så skal man være litt unnskyld. Han hadde veldig gode forhold da, Johan. Han er foran Petter Preutz her med 1,3 poeng. Han hadde...